Klare? Mm. Velkommen til Brava. Hallo. Vi her. Nå har jeg med installasjon om sommertøy. Jeg viser det her på norsk først. Caps. Jakke. Og her er bildene. Og så er det ordet på kreis. Kepka. Her har jeg med en caps. Kepka. Kepka. Smøre på. Dele opp. Så er det bildet. Og opp på ukrainsk. Namastiti.